Hei sann! Europa, det er en verdensdel. Nå skal du få lese om fem land i Europa og se flaggene deres. Storbritannia, Danmark, Tyskland, Hellas, Spania. Hovedstaden i Storbritannia er London, og språket er engelsk. Hovedstaden i Danmark er København, og de snakker dansk. Hovedstaden i Tyskland er Berlin, og de snakker tysk. I Hellas er hovedstaden Aten, og de snakker gresk. Hovedstaden i Spania er Madrid, og de snakker spansk. Superdupert! Å reise, det kan være veldig spennende. Kanskje du får reise på ferie til et av disse landene en gang?